Har du noen gang tenkt at jeg og du At vi to Du jo snart den som Som kjenner meg best Var bare en tank Vil kanskje være uproft Uproft? Jeg vet ikke det Ja, nei, det Det jo sånn som skjer av og til, så... Det jo en litt artig tank. Synes du ikke? Du har ikke tenkt den? Nei, nei. Det lov å spørre hvorfor? Du liker menn. Nei, nei. Si hva du tenker. Men si det, Knut Egil. Det jo bare med. Jeg har ikke noe godt svar på det. Du bare... Kanskje ikke en sånn som jeg faller for. Jeg ikke din typ? Nei, kanskje ikke. Nei, nei. Sånn jeg da. Hva din type da, Knut Egil? Min type, ja, å si det. Du må åpne deg litt også. Min type, det vet ikke det. Jeg liker et godt smil og glimt i øyet og litt varme og romslighet og sånne ting. Det var du som sendte tipset for 6 år siden. Så det du som ringer? Ja, det med. Vibeke. Så vi på fornavn? Det var ikke tilfeldig at jeg tok kontakt med deg. I 6 år har de sagt at alt sett i høyet mitt. At jeg innbiller meg ting. Men det gjør jeg ikke, jeg gjør det vel. Hvis du refererer til den samtalen vi hadde i dag til det, så sa jeg ikke... Jeg vet, og Sops har jeg lært. At det dreier seg om det du ikke har sagt. Men du skal vite en ting. At du også har et ansvar. Og den gutten som du traff i dag. Han det ingen som vet hvor jeg er.